Hei til folkens, Drublik her, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag så er vi tilbake med litt mer Star Wars. I dag så tenkte jeg vi skulle ta og teste singleplayer. Det er nemlig, skal vi se, inne på Missions så har du noe som heter Survival, som jeg tenkte vi skulle ta og teste i dag. Og da er det Survival Tatooine, som vi kan ta og prøve. Egentlig så kan vi bare hoppe rett på. Det er singleplayer vi kjører på. Enkelt og greit. Hva er det det står her da? After a daring escape from an imperial attack, you find yourself stranded in a desolate canyon on Tatooine. Admiral Ackbar has ordered a rescue operation, but the imperial forces are rapidly closing in on your position. You will have to fight until help arrives. May the force be with you. Så til alle Star Wars fans, håper dere digger det her. Vi kan egentlig bare starte med en gang. Nei, så skippet jeg den. Okay. You made it, thank the Force. We've located your fragment, but it looks like the Empire will be too fast. Prepare to defend yourselves until we can get there. Alright, get ready, Tjerno. Woohoo! Okay, hvor er det det kommer folka? Her? Skal vi se. Oi, nå ble jeg beskutt. Oi, ja da. Men det er vel flere her også. Ikke sant, det klarte jeg ikke. Nei, da får den vente. Der røyk du. Der røyk du. Ok, så det var så enkelt ja med Wave 1. Det blir nok verre, skal du se. Blir nok verre. Vi ser, vi får prøve å finne noen collectibles. Det hadde vært fett. Å nei! Jeg tok jeg mye damage. Ok, her er det en power-up, den veien her. Nå kommer det nok noen gærninger. Skal vi se. Ok, du tålte en del. Ok. Så sånn er den saken. Vi ser. Vi får tak i den. Da får vi en charge. Vet ikke hva den chargen er til. Vi ser. Hvor er resten av folket da? Bak her. Der røyk du. Vi ser, wave 2, ferdig. Supert. L1 og trekant, hva kan det være for noe? Skal vi se, nå synes jeg hørte noe her borte. Claim the pod. Ok, ja, se der ja. Der skal vi gjøre et eller annet. Prepare for the next wave. Super. Vi skal få claime den her da. AT-ST, å nei. Åh, nei. Jeg misliker de AT-ST-ene noe så ekstremt, og der er den. Ok, så det du må gjøre med en AT-ST er å bruke heavy weapons. Og der har vi noe som kan hjelpe oss, i hvert fall. Skal vi se. Vi får løpe bort til denne greia her. Og så får vi prøve å få noen gode skudd inn på den. Vehicle damage. Det var jo langt ifra nok, da. Pod defended. Ok, så jeg klarte å få podden nå, da, i hvert fall. Jeg må vente til jeg har... den der, ja. Ok, nå stikker vi av gårde, i hvert fall. Ok, jeg trenger mer å håpe. Jeg trenger virkelig mer å håpe. Skal vi se. Hvor er det du kommer til å komme nå? Er det flere av dere? Ja, du kan jo stå der og skyte. Det hjelper jo ikke stort. Bare ikke si det er flere av dere, liksom. Oh my god. Ok, jeg har veldig lite liv nå. Hva er det jeg kan bruke den til, da?
Ok, der fylte jeg opp livet, ja. Bra. Vi vil se. Vi vil se, der borte går den nå. Vi bare løper etter han. Vi må prøve å gå litt sånn smart rundt omkring her. Vi vil se. Ja, den tar damage, altså. Det gjør den. Det er ikke mye damage han tar, da. Hehehe. Det er bare å løpe igjen. Skal vi se. Kom da! Kom da! Ok, da må vi løpe igjen. Skal vi se, kunne vi ikke gå ned her? Jo. Så må vi vente til vi har mer heavy weapons igjen. Ok, så jeg kan faktisk se ham på kartet der, ja. Der, vet du. Der fikk vi. Kommer garantert flere sånne, tror jeg. Noe som er litt bekymringsverdig. Litte grann bekymringsverdig. Se, hvor kommer det folk nå? I don't like the snipers. I don't like them at all. Ok, så det er folk under meg her. Det som er veldig fett med det spillet her da, er at du trenger faktisk ikke å reloade. Noe som jeg synes er veldig kult. Oh my god. Nei! Der fikk vi han bort. Fikk vi han bort. Ok. Yes da! Jeg blir så stresset igjen når det kommer så sinnssykt mange folk. Skal vi se. Her er det noen greier. Hva er dette for noe? Proximity bomb. Ok. Men hva er det som kommer nå? Det er jeg sinnssykt spent på da. Hva er det som kommer og møter meg nå? Der borte, ja. Åh, nå kommer det noen gærninger. Nå kommer det virkelig noen gærninger. Oh god. Da er det bare å løpe. Skal vi se. Hva er det man skal gjøre når de kommer med skjold og sånn, da? Hva er det man skal gjøre, da? Så kan jeg kanskje bruke heavy armor? Nei, heavy weapons. Ja da. Åh! Hva er det du skal gjøre? Hva er det du skal gjøre når skjoldet ditt går ut da? Hva er det du skal gjøre når skjoldet ditt går ut da? Hehehehe. Det var ikke mye du kunne gjøre, nei. Skal vi se. Det kommer vel fort noen folk her. Skulle bare mangle at det kom en AT-ST nå, da. Skal vi se. Da er vi her oppe. Der var en kar. Ser man det? I did it! Jeg klarte det! Fantastisk! Å nei, det er en siste wave. Jeg trodde det bare var fem waves, jeg. Ok. Så må jeg løpe helt andre veien, da. Sånn er det! Prepare for the next wave. Hva er egentlig den greia jeg har fått der sånn? Nå er det ATS, de vet. En proximity. Hei, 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 hei.
Wow, nå er det bare å løpe. Nå er det absolutt bare å løpe. Skal vi se. Han kommer rundt hjørnet her nå. Tror jeg. Der! Løp! Det er ikke noe annet å gjøre, altså. Det er så fett! Ok, nå må vi ta podden her. Der. Ok, nå må jeg løpe. Sånn seriously. Ok, nå får jeg heavy weapons da. Please! Oh god. Jeg trenger mer. Jeg trenger heavy. Så traff jeg ingenting med den. Ok, da må vi bare kjøre på denne. Skal vi se. Skal vi se. Der. Hva er det jeg skal gjøre med den, da? Der! Please! Oh. Snakk om å være stressa. Jeg klarte det! Fikk 44 kills. 8 headshots. Wow! Experience all 15 waves and face every enemy type in the full game. Ok. Så det er 15 waves, nå spiller jeg helt ferdig, ja. Riktig. Riktig. Nei, men det tror jeg blir ekstremt kult. Det går jo også an å ta og teste det på Hard og Master. Så vi har mye moro foran oss. Så uansett, folkens, tusen hjertelig takk for at du så på. Jeg håper du digger Star Wars. Og sett gjerne igjen en tommel opp. Abonner hvis du ikke har gjort det. Og del gjerne videoen med alle dine venner. Og alle du kjenner. Litt sliten i hodet nå. Uansett, tusen takk nok en gang for at du så på. Stay awesome, for det er du. Ha det bra.